Nå skal jeg vise deg hvordan du kopierer tekst. Først så skriver du inn teksten. I gamle dager så var det straff, og når man skulle bestraffes så skulle man skrive linjer, og da måtte man skrive det samme om igjen og om igjen og om igjen for at du skulle sitte inne i huet. Jeg vet ikke om du satt så godt inne i huet den gangen. Jeg tror det i hvert fall ikke hadde gjort det hvis vi hadde tatt samme oppgave i dag. Jeg skriver en linje, markerer linja, så trykker jeg Ctrl C, som er hurtigtasten for å kopiere, eller jeg høyreklikker oppe på teksten, velger kopier. Når jeg har gjort det, så plasserer jeg innsetningspunktet der jeg ønsker å lime inn teksten, og så trykker jeg Ctrl V, eller jeg høyreklikker og velger lim inn. I Word 2010 har vi fått mer avanserte former for innliming. Man kan velge å kopiere kildeformatering, men man kan også velge å fjerne av formatering og velge ren tekst. For en vanlig bruker så blir det sannsynligvis ganske det samme hvem av disse her dere bruker når dere limer inn vanlig i Word. Personlig foretrekker jeg å bruke Ctrl-C og Ctrl-V for å lime inn. Hvis jeg nå holder Ctrl V inne, da, så skal jeg skrive en del linjer, og da fyker sidene på. Da tar jeg også muligheten til å vise en annen funksjon som ligger inne i 2010-versjonen. Det er nede til venstre, så har vi zoom-funksjonen. Og hvis vi zoomer tilstrekkelig ut, så får vi flere dokumenter ved siden av hverandre, slik at vi ser flere sider. Noe tilsvarende vi er vanlig med kanskje fra PowerPoint fra før. Vi kan også kopiere tekst fra internett. Da går vi ut på internett, finner en webside som vi ønsker å kopiere fra. Så merker man den teksten ved å dra muspila over det området man ønsker å merke. Eller hvis man skal ha et langt område, så klikker man der man ønsker å starte merkinga. Så går man til det siste sted man ønsker å ha med merkinga. Så holder man skift-tasten nede, og så trykker man på venstre musknapp. Da markerer man teksten mellom de to stedene. Så kan man trykke Ctrl-C, eller man kan høyreklikke og velge Kopier. Så går vi tilbake til Word, og så trykker vi Ctrl-V, eller høyreklikk, og velger Lim inn. Og da blir teksten vi kopierte fra nettsiden Lim inn i Word. En ting man skal være litt forsiktig med, det er når man velger å skal kopiere tekst fra for eksempel VG-nett. Her er det sånn at her finnes det mye forskjellige formateringer som ligger ute. Hvis jeg skal merke tekst, så er det utrolig viktig at jeg ikke prøver å få med meg for mye. Hvis dere ser nå, så har jeg fått med meg en del tekst borte til venstre og høyre også. Trykker jeg Ctrl-C nå og går tilbake til Word. Så trykker jeg Ctrl-V, og så vil dere se at det er veldig mye rar formatering og skrift som jeg får med meg når jeg limer inn fra noe sånt noe som VG. Så når vi kopierer tekst fra VG, så må vi være veldig forsiktige med at vi bare får med oss akkurat den teksten som vi trenger.